Autotekst en fantastisk transkriberingstjeneste fra Universitetet i Oslo. Jeg elsker denne tjenesten som lærerstudent, som podcaster og ikke minst som dyslektiker. Hvis vi ser på hva Universitetet i Oslo skriver, så sier de at dette en tjeneste for automatisk transkribering av tale til tekst, både når det gjelder lyd og video. Den kan oversette direkte til engelsk også om du vil, og personvernet for lydopptakene og videoopptakene som brukes ivaretatt, sier Universitetet i Oslo. Denne tjenesten kan du få tilgang til ved de fleste universiteter og høyskoler i Norge, enten du student eller lærer, og så vet jeg at mange fylkeskommuner og kommuner også betaler for denne tjenesten. For å få tilgang så må man gå inn her og logge inn via Feide. Så logger man på med brukernavn og passord, og så kommer du inn i dette brukergrensesnittet. Her funker det mest automatisk, men jeg kan jo fortelle deg at du kan gå inn og velge gjeldende språk, skal hvis den kunne hjelpe noen ting, jeg pleier ikke å gjøre det, og du skal gå inn og velge språkmodell, det blir egentlig gjort automatisk. Det jeg vil si at den velger da utgangspunktet den beste. Mine tips det å bruke Nasjonalbiblioteket sin Whisper eventuelt, for den har tilpasset seg norsk. Og tjenesten som brukes i bånd her Whisper fra selskapet OpenAI, altså det samme som lagde ChatGPT. La oss også legge merke til at når jeg gjør dette som podcaster, så velger jeg å skille mellom talere. Det kan sikkert også være aktuelt for en del intervjuer. Og hvis du skal ha undertekster på en video på engelsk for eksempel, så kan det være lurt å velge transkribere til engelsk. Nå skal jeg vise kjapt hvordan dette gjøres i praksis. Aller først så går jeg her og last opp til transkribering. Og da går jeg inn og velger en lydfil eller en videofil som jeg ønsker å transkribere, og så velger jeg åpne. Jeg velger nå ikke å haka noen av disse valgene her nede og trykker send til teksting. Så har jeg gjort som Ingrid Espel Hovik og juksa litt, så jeg har allerede lastet opp denne videoen. Så den legger seg nå automatisk i kø for transkribering. Men rett under her ser du at jeg har lastet opp den samme videoen, og nå skal jeg se hva jeg kan bruke denne til. Jeg trykker nå på last ned, og da får jeg opp flere alternativer. I forhold til teksting av video som jeg bruker i denne sammenhengen, så kan jeg velge mellom SRT eller WebVTT undertekstformat. Begge to fungerer, det holder å bruke SRT, for ordens skyld, WebVTT, det et undertekstingsspråk som støtter ulike typer farger og så videre. Så for vanlig video så holder det mer enn nok med SRT. Jeg velger SRT, og automatisk nå så lastes denne videofila for teksting ned. Jeg publiserer ofte videoer på YouTube og velger da å tekste via Whisper. Det synes jeg bedre enn det innebygde på YouTube. Så her går jeg da i en YouTube-video, går til undertekster, går og velger her på denne pennen, og nå har jeg muligheten til å laste opp denne fila som akkurat Whisper laget til meg. Jeg velger fortsett, så går jeg til nedlastinger, og så tar jeg den fila jeg akkurat har valgt, trykker åpne, og så laster jeg opp denne underteksten med tidskode inn i YouTube, eller jeg kunne bruke Panopto, som mange universiteter og høyskoler bruker, og mange andre tjenester. Jeg kan editere fila hvis den ikke perfekt, men min erfaring at den ganske så god, og jeg velger nå publiser. Og når du ser videoen på YouTube, så har den nå en teksting på videoen. Jeg driver podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens, undervisning og skole, og alle episoder, de tekster vi med å transkribere de for eventuelt døve som vil lese podcasten. Og da gjør vi følgende, vi går på last opp til transkribering, leter meg fram til lydfilen av podcasten, trykker på åpne. For at dette nå skal fungere, jeg nødt til å velge skill mellom talere, og så trykker jeg send til teksting. Det som nå skjer, det at den kunstige intelligensen skiller mellom og kjenner igjen at det forskjellige mennesker som snakker i lydklippet eller videoklippet. Når den ferdig, etter et par minutter, så går vi igjen her på last ned. Og nå har vi et valg som heter ren tekst. Jeg trykker på formatet ren tekst, og den vil åpne seg i en tekstvindu for meg, som ser ut på denne måten. Det jeg pleier å gjøre at jeg tar da tak i teksten med Ctrl A, merke all teksten, Ctrl C, kopiere,
og så går jeg til et tomt Word-dokument der jeg tar Ctrl-V og limer inn hele teksten. Så finner jeg søk erstatt-funksjonen og trykker på den. Så jeg avhengig av å vite hvem som sier hva, og da må jeg tilbake og høre på lydklippet. Jeg vet at jeg førstemann som snakker i denne podcasten, kopierer denne bort i vinduet til erstatt til venstre, passer på å pusse vekk den ene avstanden som kom inn der, og så skriver jeg Magnus kolon, for det nemlig god kurtise i forhold til teksting av podcaster, og så erstatter jeg alle de 15 gangene Magnus snakker med denne. Og så gjør jeg tilsvarende for de andre som snakker i podcasten. Så går jeg på del når jeg ferdig, velger del, og så velger jeg å dele dette dokumentet til alle i verden, men de skal ikke kunne redigere, de skal bare kunne vise, og så sier jeg bruk, og så kopierer jeg kobling. Og så limer jeg inn denne koblingen i bioen eller informasjonsteksten til denne podcastepisoden. Denne funksjonen bruker jeg selvfølgelig ofte også som forsker, der jeg transkriberer forskningsintervjuene mine. Jeg veldig glad i autotekst fra Universitetet i Oslo, men hvis du ikke så heldig som meg å kunne ha denne gjennom din skole, så kan du også gå på Nasjonalbiblioteket sine sider. Hvis du går inn på denne adressen på Nasjonalbiblioteket, så har du en demosite av den samme tjenesten. Her kan du laste opp både videoer og lydfiler, og du kan lenke til YouTube-videoer for å få transkribering. Min erfaring at denne tjenesten mer ustabil, og fungerer ikke alltid så godt, men hvis det det eneste alternativet, så kan det være greit å gå ut og prøve. Lykke til!